Altså, jeg er stadig vekk i trøbbel. Når jeg lurer på hva jeg skal gjøre, så finner jeg en bok, leser, og så skjønner jeg mye mer. Hva er en lesesirkel? Jeg ser for meg at den sitter i ring og leser. Et lesende fellesskap hvor man har noen mennesker som har felles interesse om å lese noe. Jeg tenker at det er viktig å ha lest boka før en kommer til sirkelen, helst. Det er egentlig en snakkesirkel, er det faktisk. Snakke etter lesingssirkel. Nesten alt slags trøbbel løser seg ved hjelp av lesning. Jeg er veldig nysgjerrig på hva folk tenkte før. Ikke bare hva jeg tenker og mine venner tenker og legger ut på sosiale medier. Mohammed Abdi, Vigdis Hjort, Karl Martin Eggesbø. Vi skal ha lest tre ulike bøker, og så møtes vi tre ganger for å snakke om hver av bøkene som vi har valgt. Hvis du er i trøbbel, og det å lese alene ikke hjelper, så hjelper det i hvert fall å lese sammen med andre.